Allgens, hjertelig velkommen til en video. I dag spiller vi Astral Games på rappet Kondas. Et ganske nice map, synes jeg. Jeg har ikke spilt det skikkelig mye, men jeg har spilt det greit nok. Ok, så vi kan egentlig bare løpe 42 med en gang. Han der var litt grei, så jeg. Så han tar jeg og sparer på. Husk om jeg skal... Ja. Vi kan få se snaps her, det må vi sjekke etterpå, for det er kanskje ikke noe, for nå filmer vi. Ikke så han der var snill, tror jeg. Ok, så det ser ut som vi er et Thor-team. Men det får vi egentlig bare holde for oss, ikke for oss selv, men liksom, ja. Vi kan egentlig bare godta det. Eller jeg vet ikke om vi er et team eller noe slik det, men ja. Ok, så vi har 3 iron. Vi kan lage en FNS nå, og så tenker jeg vi kan lage bare en iron til stein... Nei, 2 iron til stein... Nei, iron. Iron tvert. Husk med en fornuftig idé. Jeg har prøvd å rekorde en del en gang nå, men jeg har blitt drept veldig mye nå, så prøv å få til det på den gangen, eller forsøket er, så jeg kan fortsette med musikkframføring. Jeg har musikkframføring til fredagen. Den videoen her kommer ut på en onsdag. Jeg rekorder nå tirsdag. Klokka er 10 på 9 på kvelden. Så nå skal jeg ta oss og skype med vennene av meg, som jeg skal ha den framføringen med etterpå, det her tenker jeg. Så skal vi prøve å gjøre det mest mulig ferdig, den skal være ferdig til fredagen. Og så skal jeg jobbe litt, skal jeg redigere videoen her samtidig, skal jeg jobbe med RLE-innlevering som jeg har til 16. desember. Så egentlig, det er egentlig å sitte med hele dag, siden jeg kom hjem fra skolen, og nå, så har jeg egentlig... Jeg har bare sittet med lekser sånn cirka hele tiden. Dagen har gått veldig fort, egentlig. Jeg hadde ikke skjønt for noe egentlig, at jeg faktisk skal sitte med... Eller... Jeg satt og gjorde noen YouTube-greier i Graphics Card, så klokka var sånn rundt 5. Jeg kom hjem i 3-4 tida, og da jeg gikk på do sånn, så jeg var ferdig. Jeg gikk opp på daten i sånn 3/4 tida, så satt jeg med graphics sånn til klokka 5. Og så begynte jeg med innlevering og sånn. Så nå har jeg gjort noen store greier. Vi har en sånn stor innlevering i RLE i stedet for prøve. Eller i KRLE da, så vi har en stor sånn i stedet for prøve, og da, da blir det det i stedet for prøve da, som jeg sa akkurat. Og da liksom, hva skal jeg si da? Vi får et ark av læreren vår med 4 store oppgaver. Den første er at vi skal svare på spørsmål. Den andre er at vi skal lage tankekart. Den tredje er at vi skal svare på noe sånne fleip- og faktaskjema. Den andre er at vi skal jobbe masse oppgaver på internett. Jeg har gjort oppgave 1 og 2, og nesten nummer 4, så jeg har nummer 3 igjen da. Og så litt av nummer 4. Så det er egentlig ganske nice. Jeg har lyst til å bli ferdig med det fort som mulig. Vi har også innlevering i engelsk til fredagen. Så jeg har veldig en del å gjøre. Også har jeg også fått noen bestillinger på graphics nå, eller på en del thumbnails sånn, som jeg må gjøre ferdig. Så hold til art, der kommer det videoer andre hver dag. Den begynte vel med andre hver dag på nei, jeg husker helt annet i hvert fall. Så det kommer jo andre hver dag videre nå. Eller det kommer i hvert fall videre sånn andre hver tre hver dag. Jeg begynte egentlig først med tre hver dag, men så vil jeg få kanalen til å vokse fortere og laste mer videre, så jeg laster opp andre hver dag i stedet. Så da ble det til det i stedet, så ja, så det er egentlig ganske nice, jeg har fått snakket om det. Så det er veldig mye skole og sånn fremover nå, men det er snart jul, da er det ferie igjen, så jeg tenker jeg bare skal bli ferdig med alt den innleveringen fortest mulig, og så har jeg kanskje slappet frem til jul. Så det tror jeg faktisk skal gjøre. Ok, ta litt mat i hvert fall. Ok, det jeg skal gjøre, jeg suger i PP'en, så jeg skal begynne å øve meg mye mer på server og sånn. Kanskje skal prøve å begynne noen klaner, eller en klanlig kanskje. Det er ikke ganske lurt, men bare sånn for gøy. Fordi det kan være mye lettere for meg da å spille sånn, hvis jeg blir litt bedre. Ok, jeg fikk i hvert fall chestplate, så er jeg i hvert fall helt stacka. Mangler bare stick, skal vi sjekke om vi kan lage iron sword. Da trenger vi også rod, mat. Ja, hvorfor ikke? Neida, vi dropper den, vi trenger ikke den. I hvert fall, vi er nå på 720 abonnenter per denne recorden her, i hvert fall veldig nice. Jeg er på 97 på Holdt Arts, så egentlig så vokser begge kanalene ganske greit nå, føler jeg. Mot MC, jeg føler at det er en stor video der, så jeg føler views som har gått ned, men det regner jeg med. Jeg gjør det ikke for views, liksom, jeg gjør det for at jeg synes det er gøy nå, liksom. Jeg gjør egentlig mest for lyst til å nå 1K. Så nå gjør jeg egentlig det, og så får jeg se egentlig hvordan jeg gjør den etter jeg når 1K, hvis jeg når det en gang. Egentlig, det er planen. Der har vi Creeper, han tar vi. Ok, han da var faktisk støkk. Så jeg gjorde meg veldig redd, men vi fikk tatt han. Heldigvis. Uh,
I hvert fall der, det en del fans her faktisk, det veldig, veldig hyggelig. Så shoutout til alle dere fans som ser på og er med i gamesene og rekorder og sånn, så... Så ja, for tusen takk til dere, stort shoutout til dere, det betyr mye at dere ser på kanalen min. Selv om jeg sikkert ikke sier det godt nok, men så betyr i hvert fall at når folk ser på kanalen min og liker videoen, så betyr det veldig mye for meg. Likes har gått veldig mye ned og sånn i siste, og... Ja, men i hvert fall så... Så er det derfor det. Og håper jeg kan nå, hvis jeg kan nå 20 likes, så har det vært supert. Vi nådde faktisk 40 likes på videoen her om dagen, men det var litt sånn... Litt sånn... Jeg hadde ikke trodd det liksom, for jeg slår det, men det gjorde vi i hvert fall, så... Så er det nice. Ok, så fikk vi i hvert fall tatt han. Sånn. Shouta til Ebola, eller 3-3-Ebol-4, eller Ebola, shouta til Ebola. Ja, shouta til deg. Så shouta til Strike, HD og Himart, 11 killer, tror jeg. Men jeg vet ikke, i hvert fall Strikes og Ebola er fans, så veldig hyggelig, veldig hyggelig. Stor shouta til dere. Jeg har faktisk sett Ronic da. Det er noe som blir 2v2. Jeg har lyst på Stix egentlig, det er egentlig alt jeg har lyst på. Stix skal jeg lage Iron Sword, og så trenger jeg også Rod. Har vi fått en Rod nå, så har det vært supert. Da kan jeg faktisk klart å gjort litt ting her. Sånn. Ok. Den var ny. Ok, 2v2, jeg og Trebol. Ok, så nå... Nå kan jeg tulle litt til der. Åh, han er døde. Nice, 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 nice. Hey, wake up. Ble jeg faktisk poket på TC-rom, det vet jeg ikke helt... Hva kan jeg gjøre med det? Ok, så... Litt bad. Ok, så hvis han er der, ok, så vi prøver å ta han igjen, egentlig, det er ikke målet mitt. Men i hvert fall, så har likes gått veldig ned i siste og sånn, men sånn det har blitt, nå håper jeg kanskje går opp igjen, kanskje vi kan klare 20 likes på videoen, så har det vært supert. Jeg tror jeg kommer opp sånn i starten min, og om vi kan klare 20 likes, så jeg vil bare anbefale det at selv om kanskje vi er på 8 likes på det, og så er det sånn 100 sikkert video, så vi anbefaler å like for det, fordi om du liker fra starten, så kan vi kanskje kan vi lære 100 likes på en sannsynlig om alle som ser på liker, og når jeg får, så jeg får 8 likes på video, eller 10 likes, så blir jeg veldig demotivert, fordi jeg har 700 subs og 10 likes, det er ikke så veldig moro. Når jeg fikk sånn 10, nei, 40, 50, 60 likes som før, så vil jeg gjerne klare å få det igjen. Så om alle kunne like videoen når dere startet i starten av min, så har det vært supert. Jeg har blitt veldig motivert da, så vet dere det. Ok, jeg hittet den 4 ganger. Så da fikk jeg ikke hit på den. Jeg vil prøve å ta den, ass. Jeg vil veldig gjerne ta den. Han er smart, han der.
Han er veldig smart. Jeg har ikke mer piler, tror jeg. Nei. Det er for en pil her, da. Om han kan booste meg, hvor den han er. Jeg vet ikke hvor han blir, men... ok. Nå håper jeg han er så turnet på meg, så kan vi prøve å få tatt den. Ok, der kom Seth Vronic. Jeg tror i hvert fall han heter Seth Vronic. Han kallte seg Seth Vronic før i hvert fall. Jeg lagde banner til han før, tror jeg, på en stream. Det var på Holt Arts, før Holt Arts, ja. Det var på en annen Holt Arts kanal vi hadde. Så slettet jeg den, så lagde jeg en ny, for jeg ville ta relaunch. Og så quittet jeg, og så tok jeg relaunch igjen, så det er liksom... Ok, så her, nå har vi snart tatt den. Håper han dør snart. Jeg får shoutout til alle dere som tar til game her, selv om det har vært fans sånn, men vi må ta det, for det var 2v2. Og jeg kan ikke... Olps, jeg gjør det. Eller jeg kan ikke ta 3v1 i full fight, så da blir det 2v2. Dessverre. Dessverre, sorry strikes. Fy, jeg har litt pinget, tror jeg, kanskje. Sjeldent, men fint faktisk. Points. Pants. Oi, midten. Ok, vi har løpt midten og prøvd å få tatt midten. Det er i hvert fall deathmatchen også, vi fikk i hvert fall en bra recording. Det er nice. Jeg føler jeg får snakke om en god del av den tingen her, videoen her, og fått litt sånn... Jeg føler at videoen her ble veldig naturlig for meg. Jeg fikk sagt som snakket om med flyt, og bare snakket, bare ikke tenkt helt, bare snakket ut til dere. Om hva jeg skal gjøre sånn frem til nå, hva som skjer neste uke egentlig. Som egentlig er veldig, veldig nice for meg. Det er veldig deilig å få gjort det. Fair i DM, spør jeg. Ja, kanskje har vi det. Ja. Hva skjer med pingene mine? Oi så. En 5-pointer fikk meg så low. Det er så trist. Ok. Records
Ok, så da må vi egentlig prøve å vinne. Han er 9k player. Jeg er ikke precis sånn, så det er egentlig ikke så dårlig. Ikke så bra, mener jeg. GG. Ok, så... Nå bytte jeg Dimas her da, og han fikk sånn, han ville mer hisse meg, fikk mer hisse på han og sånn, så det var egentlig ganske... Ganske GG game, han var veldig god, han var 9k player, Uploader... Ja, i hvert fall, han spilte opp for at jeg skulle vinne, det er snilt gjort han, jeg er ikke så god, så det var snilt gjort han. I hvert fall, tusen takk til sånn å vinne her, husk å legge en like, og husk å sjekke ut Holte Arts, og abonner på begge kanalene. Og ja, hvis du er interessert til å kjøpe thumbnail eller noe sånt av meg, så sjekk ut Holte Arts, og så finner du ut hvordan du kan bestille der i beskrivelsen på videoene mine. Det laster jeg opp annen dag, det laster jeg på Molte MC også, så hvis du har lyst til å ha, holdt på å si, kvalitets underholdning, så er det i hvert fall å sjekke ut meg, holdt på å si, så ja, del kanalen mener alt der, så skal vi nok snakkes veldig snart igjen, så ja, da ses vi folkens, ha det bra.